I denne videoen her så skal vi begynne i toppen og bevege oss nedover. Det aller første vi skal gjøre, vi skal gi dette annonsesettet et navn, og jeg skal kalle det da for Google Analytics. For i løpet av dette kapitlet, da skal vi lage en annonse som promoterer et kurs som ligger på utdannet.no som handler om Google Analytics. Neste steg, det er hvor vi skal sende trafikken. Og vi skal sende trafikken til en nettside, så jeg velger det. Publikum, det skal vi hoppe over. Og så skal jeg rulle videre nedover, helt til vi kommer hertil. Og her står det da publikum. Definer hvem som skal kunne se annonsene dine. Så her skal vi definere et publikum, og vi begynner med steder. Hvis jeg klikker her, så har vi da ulike alternativer. Vi har alle på dette stedet. Og det betyr både folk som bor i Norge, og folk som er i Norge. Her har vi kun folk som bor i Norge, her har vi folk som nylig har vært i Norge, og her har vi folk som er på reisefot i Norge. Så hvilke av disse tror du er mest passende? Jeg tror definitivt folk som bor i Norge er mest passende. Hvis noen er på reisefot i Norge, for eksempel hvis en amerikaner besøker Norge, som er interessert i Google Analytics, tror du han er interessert i et norsk Google Analytics-kurs? Nei, det tror jeg ikke. Så vi har kun lyst til å vise annonsene våre til folk som bor i Norge. Vi kunne også søkt opp andre steder, for eksempel Danmark, Sverige. Vi kunne søkt opp fylker. Vi kunne søkt opp byer. Så for eksempel så kunne jeg gjort sånn som dette. Vis annonsen min til folk som bor i Oslo, Norge. Og det er da fylket Oslo, Norge, og så har vi byen Oslo, Norge. Så kan vi også vise annonsen vår til folk som bor på flyplassen Gardermoen, det er jo kanskje ikke så veldig passende. Jeg kunne gjort for eksempel sånn, Oslo. Så kan vi velge et demografisk område rundt her, på for eksempel 25 kilometer, eller enda tettere hvis jeg har lyst til det. 17 kilometer er det minste. Så kan jeg sagt vise også annonsen til folk som bor i Stavanger, Norge. Og igjen så kunne vi sagt de som bor i nærheten av sentrum. Så kan jeg skrive inn Trondheim. Og skal vi se by der, Trondheim, og de som bor i nærheten av sentrum. Sånn som dette. Men jeg skal si alle som bor i Norge. Norge, land. Sånn ser det. Og da har vi valgt Norge. Hvilken alder er målgruppen i? Og da skal vi faktisk ta en kikk i Google Analytics. Så da skal jeg klikke på Google Analytics, og nå skal vi gjøre noe som er litt avansert, og dette hadde du lært mer om hvis du for eksempel hadde tatt vårt kurs i Google Analytics. For jeg skal da klikke på målgruppe, deretter demografisk informasjon og så aldersgruppe. Så skal jeg rulle ned hertil, og så skal vi legge til en ny sekundær dimensjon som heter side. Der er den. Så skal jeg klikke på avansert, og så skal jeg si inkludere folk som har besøkt følgende side som inneholder gratis Google Analytics-kurs. Så alle som har besøkt dette kurset, i løp av skal vi se, la oss ta da hele 2016 fram til i dag. Ok, så da har vi delt opp dette her. Og da kan vi med en gang se, 18-24 er ikke interessert i Google Analytics, og 55-64 er heller ikke interessert i Google Analytics. Den aldersgruppen som virker som er mest interessert er da 25-34, hele veien opp til 54. Så da vet vi på bakgrunn av denne informasjonen at vi skal da velge 25-54. Yes. Og vi kan også gå videre bortover her, og så kan vi se da at ja, for eksempel 18-24, det er ikke mange som er interessert i Google Analytics, men de som faktisk var interessert i Google Analytics, de brukte
7 minutter i gjennomsnitt på kurset, som er langt over gjennomsnittet ellers. Ok, så det var da litt om aldersgrupper. La oss ta en kikk da på kjønn og se om kjønn har noe å si for interesse i Google Analytics. Og da må jeg nødt til å legge til side igjen som en sekundær dimensjon. Klikke på avansert og si inkluder de som har besøkt en side som inneholder gratis kurs i Google Analytics. Jeg klikker bruk. Og da kan vi se at jo, det er litt flere damer som besøker dette kurset enn menn, men det er ikke store forskjeller på disse to målgruppene. Tiden er litt forskjellig, men jeg vil likevel si at både damer og menn er interessant å vise annonsen til. Språket de skal snakke, det er norsk bokmål eller norsk nynorsk. Så da har vi jobbet litt med den demografiske informasjonen som vi finner her. Og det vi har gjort for øyeblikket, vi har en målgruppe som potensielt har et rekkevidde på 1.600.000. Og i neste video, da skal vi jobbe videre med denne målgruppen, for vi skal da ta en kikk på detaljert målretting. Og det blir en viktig video, og det er her vi skal begynne å definere da, hvem er det vi ønsker å nå? Hvilken interesse har de? Hvilken adferd har de? Og så videre. Og da ses vi i neste video.